I Lier har vi 26 barnehager, tre av de kommunale. Høyre har styrt kommunen siden 1975. Mange barnehager sliter med rekruttering og bemanning, og som lokalpolitiker så bekymrer det meg. Når vi hører om en evig runddans av vikarer, barn som stadig møter nye voksne og forholder seg til, høyt sykefravær og ansatte som fortviler over at de er for få på jobb, da blir jeg bekymret. Som lokalpolitiker er jeg opptatt av at alle barn skal ha et like godt tilbud, uansett hvor i kommunen du bor, og om du går i en kommunal eller offentlig barnehage. Gode barnehageår er utgangspunktet for videre skolegang og selve grunnlaget for resten av livet. Når barnehagedrift og det å sørge for at ungene, det viktigste vi har, får et godt tilbud, og ansattes arbeidsvilkår skal overlates til markedskreftene, da er det grunn til bekymring. Når ansatte i store private barnehagekjedene må gå til streik for en rettferdig pensjon, mens eierkonsernet tar ut milliarder i overskudd, da er det noe med systemet som er veldig feil. Det er ikke det foreldrebetalingen og kommunens tilskudd skal gå til, altså skattebetalernes penger. Jeg er bekymret for hva det gjør med rekrutteringen til barnehageyrkene, og vi har som samfunn ikke råd til at utdannede fagarbeidere og førskolelærere forsvinner ut til andre deler av arbeidslivet. I min kommune er det også flere frittstående barnehager som ikke er en del av store multinasjonale konsern, som ikke tjener seg rike, men som driver barnehage fordi de brenner for det. Men med tilskuddsordninger og utredningsmodeller som rammer skjevt, så ramler disse ofte mellom to stoler. Og de må ta av andre driftsmidler for å opprettholde pensjonsforpliktelsene, og der må vi politisk gjøre noe. Lier er en kommune i enorm vekst. Lier Arbeiderparti har en knalltydelig politikk på at de neste barnehagene som bygges skal være kommunale. Og jeg er tydelig på at om en privat barnehage skal selges, så bør kommunen kjøpe den. Den skal ikke bli solgt til en stor kjede, eid av et konsern som har barnehagedrift som en forretningsidé. Dette handler om vår mulighet til og ansvar for å sørge for at de ansatte får en lønn å leve av, skikkelige pensjonsrettigheter og tryggheten som et godt organisert arbeidsliv gir. Dette er avgjørende for å få folk til å søke seg til barnehageyrkene og bli der. Barnehagedrift skal ikke være butikk. Barnehage bør være offentlig kjernevirksomhet. Og pengene skal brukes på ungene og de ansatte, og ingenting annet. Takk for meg.